Hi, jeg heter Paula. Jeg kommer fra Brasil. Første dag jeg putt fot min her i Norge, det var 3. juni 2007, og alt var nytt. Da jeg kom inn i huset, jeg så i gang masse sko, masse par av sko i gang. Så jeg tenkte, veldig rart plass for putt sko. Sko er ikke i garderoben, men ikke her i Norge. Her i Norge, sko ligger i gang. Mannen min tok av skoene og kom inn i huset uten sko. Så jeg gjorde sammen. Jeg tenkte det var veldig hippie filosofi. Du bruker ikke sko inn i hus. Det er litt rart for brasiliansk folk. I Brasil, uten sko, sier mor. Men ikke her. Alle sammen uten sko inne. Eller det her innesko som er forskjellig ut sko. Og innesko du aldri bruker ute. Så begynte å komme besøk. Og alle sammen som kom tok av sko. Kom inne med sokker. Neste dag så jeg tenkte hvis kom så mye folk hver dag. Og de skal ikke bruke sko inne. Så kanskje jeg må vaske hus. Mannen min dro til jobb hver dag. Og jeg var hjemme. Hjemme alene. Hvorfor ikke? Før han dro til jobb, jeg spurte ham. Du, vær så snill. Hvor ligger ost, svabe, gulvklot? Han kommer sånn. Skal hente og vise deg. Han kommer sånn. Sånn. Jeg bare tenkte, kanskje han tror at jeg skal vaske huset med sånn. Så han spurte meg, hva vil du gjøre? Så sa jeg, jeg vil vaske litt hus. Hva vil du gjøre med kost? Jeg har lyst til å vaske litt i dag. Så han sa, ja, men jeg mener, hva du vil gjøre med kost? Så jeg sa en gang til, vaske hus. Med kost? Ja, hvor ligger i svabe? Vi bruker ikke svabe. Nei. Skal du vaske vindu? I svabe for vaske vindu. Så han bringer til meg sånn. Mange sånne type klot. Og så jeg sa ja, og han bringer til meg. Ja vel, så han sa til meg. Nei, vi bruker ikke kost her, Paula. Nei? Nei. Ok. Hva bruker dere? Vi bruker støvsuger. Jeg så på alle tapper som hadde hjemme, og det hadde 2 tapper. Ok, vi skal bruke støvsuger på tapper. Men jeg mener gulv. Jeg vil ha en større kost og kost på gulv. Nei, Paula. Nei. Vi bruker støvsuger på gulv. På gulv? Ja, vi bruker ikke kost. Det er mye fortere hvis du bruker støvsuger på gulv. Han sa nei, på gulv bruker vi støvsuger. Ok, jeg hadde ikke så mye erfaring. Jeg ville vise ham at jeg var flink, sant? Men det var ikke mulig å vise ham at jeg var flink, fordi jeg var ikke. Han trengte å forklare meg som et barn hvordan vaske et hus her i Norge. Det er forskjell. Å vaske hus her, vi må lære også. Vaske hus, det er ikke noe som alle sammen kan. Og det lærte jeg, men det var veldig god. En annen ting var om å lage mat. Så kanskje jeg var flink. Men her, nei, her er veldig forskjell mat. Først, de bruker ikke så mye olje. De bruker mer i smør. De bruker ikke så mye krydder. Litt. Ikke så mye hvitløk. Ikke så mye løk. Så mye bønner og ris. Og det er potet i stedet av ris. Vi hadde en invitasjon for besøk noen venner for å spise reke. Spise reke? Jeg kommer fra Minas Gerais. Minas Gerais har ikke sjø. Så spise reke til meg er noe veldig luksus. Det er spesial middag.
Så vi skulle besöka dem för att spisa räke. Nu vi kommer framme så det hade en bolla full av räke. Och andra bollar med bröd, med luft. Och det hade majonnäs. Och det hade citron. That's it. Så jag sa, okej, okay. Så mannen min bint och skrull räke. Så han förklarade mig, för det här är en teknik också på skrull räke. Så först ta väck huden, och så ta väck runt, och så du håller fast, och ta väck resten. Och så kom allt. Och det här som en typ av konkurrensvalighet, att hem skrulla med räke per minut. Det är väldigt flink. Och så efterpå, det hade som skiva och så i smör och sätter på räkorna väldigt fint och kom med osa med majonnäs som klipp bara lite uppe och så lägger som en slånge, som en S, som en elve. Ja. Och spise. Jag förstod ingenting. De hade ingen respekt till räke. Räken var väldigt dyrt för att spisa med bröd. Jag började att spisa och det var så gott. Det var så gott. Räken var så stor, väldigt smakt väldigt gott. Men när räken var dyrt. Ska vi inte spisa med som saus, med fisk, med speciellt middag. Spisa med bröd, med luft. Det var så rart. Så jag fortalte svigermor och mig att det var väldigt rart att spisa räken med luft. Och jag spurte henne, för hon är så flink att laga mat. Hon är kämpeflink. Jag snackade med hon att vi tränger att laga en norsk matkurs för folk som kommer från utland och vet ingenting om norsk mat. Hur kan lära dem och nu kombinera vad du tränar att spisa med sån och skickligt traditionell norsk mat. Men hon är pensionist, hon vill bara resa. Ja, men jag snackar med hon. Och hon sa, nej Paula, nej, vi brukar också räcka med mat. Ja, och jag ska laga middag till dig. Fiskboll med käll, brödkäll. Och det var en dröm. Det här är en bröd som en käll. Och så putt med små bollar i smak fisk. Men väldigt mycket med kvitt saus. Och så de putt massa räke. Aragorn, kanske jag är sulten. Är du sulten också? Aragorn. Han är sulten. Det är sant? Ska vi spisa lite? Snacka om fisk. Snacka om mat. Kommer! Okej. Okay. Tack för idag. Vi snackas.